I dag skal jeg snakke litt om hvordan det har vært å stå liksom i noe da. Eller kanskje jeg skal være litt mer direkte og si at hvorfor i all verden er det ikke flere hva skal jeg si, TV-folk her, eller kjente folk, eller folk som folk vet hvem er. Hvorfor er det så jækla få som har stått frem og sagt noe om denne tida her? For at jeg fikk beskjed om at jeg skulle snakke litt om hva konsekvensen og sånn vært? Jo, konsekvensene er at jeg lærer jækla mye. Så hvis det er veldig feil da, altså bare det å sitte her nå i ett foredrag, så har jeg altså møtt mennesker som dette her har jeg aldri egentlig hørt om, eller det er jo nesten ingen i Norge som har hørt om det vi har hørt i den timen vi har hørt nå. Ikke sant? Men vi har jo skjønt en del underveis da, fordi vi har vært nødt til å begynne å bli kjent med nye mennesker. Fordi gamle mennesker man kjente, de vil jo ikke ha noe med deg å gjøre lenger. Så derfor så er det jo sånn at du har jo lært i løpet av 2 år, så har du jo lært det du burde ha lært ja, for 100 år siden. Men det er dessverre ikke sånn da, og da vil jeg si at det første jeg vil si at det har vært helt fantastisk å bli kjent med så mange utrolige mennesker. Det har vært helt sånn banebrytende for meg disse 2 årene, eller 2,5, eller hva det er. Det har vært helt banebrytende, det er stort sett, altså, ja da, det har vært stunder, men det har det jo også vært før i mitt liv. Så det har vært stunder som har vært verre enn de verste stundene etter dette skjedde. Så liksom hvis folk tenker at, ja, men det er så, altså, for det er klart, mange har sagt det meg, og det tror jeg jo litt på, at jeg ble tatt hardt for å skremme andre fra å gjøre det. Ikke sant? Ja, tatt hardt med at de blåser opp alt de kunne klare å blåse opp i håp om at da ikke flere skulle gjøre det samme som jeg, eller gjøre den tingen som de kan angre på nå. Som jeg akkurat har sagt, det er den beste reisen jeg har vært med på, det som de har prøvd å avskrekke med. Ja, for at avskrekking da, altså det å prøve å få for eksempel meg til å snu eller et eller annet sånt. Heldigvis så var jeg 62 eller 61 år, og gikk ikke på limpinnen med å bli trua opp i et hjørne, liksom, for å snu. For det er jo også så populært at du skal legge deg flat og sånn. Ja, legg deg flat hvis du har gjort noe galt! Men legg deg da på! Prikk, prikk, prikk! Ikke! Hvis du ikke har gjort noe galt! Det kan jo ikke være et samfunn hvor du skal legge deg flat når du ikke har gjort noe galt! Det er vi vel enige i. Ja. Og jeg var ganske trygg på at jeg ikke hadde gjort noe gærent. Og da ligger du deg søren ikke flat. Jeg har lagt meg mange ganger flat. For jeg har selvfølgelig gjort mange feil. Men altså, energi var det jeg skulle tenkte jeg skulle starte å si noe om. For at energi da, og frekvens, og det er jo innom i vann også. Så er det jo noe med at, hva er det som liksom kjennetegner, eller hvordan kan vi gå videre, og hva er det vi kan gjenkjenne som vi har finnet oss i, sånn energimessig, helt siden vi ble født? Jeg tror det dreier seg om at de som ikke burde skamme seg, eller de som ikke burde gå med bøyd nakke, har gått med bøyd nakke og skammet seg. De som har mest å gå på, følelsesmessig, har latt være å vise det. Og gått inn i skyggene på grunn av tillært egentlig kunstig omsorg for de som holder dem nede. Er vi med på den? Fordi i all verdens navn og rike, når alt er energi. Ja, bare tenk at du kommer inn i et rom, hvem er det som styrer energien i rommet? Ofte det svakeste leddet. Det er ikke sånn det skal være. Altså det er ikke noe at jeg vil frem til beste og dårligste leddet, men det er ofte sånn at man tilpasser seg sånn at vi på en måte, eller alle mennesker som har et genuint ønske om noe bra, la være å gjøre det på grunn av en energi som vi er lært opp til å synes synd på. På en måte. Vi lar oss på en måte ikke, eller vi trykker ned vår egen styrke.
Og det det jeg tror nøkkelen. Vi må snu den. For vi vet jo at den beste energien, det den energien som slår høl på alle isfrontene. Som en icebreaker. Og icebreakeren, hva gjør icebreakeren? Jo, den åpner jo opp de forknytte menneskene. Sånn at de vil lytte. Og det den energien vi må bli så trygg på. Det den energien vi må gå med rak rygg, uten å være hoverende, uten å være overlegende, uten å være besserwissere, men rett og slett bare med retten til å være oss selv, og være sterke, oppegående mennesker. For det jo det vi er. Vi av enkelte mennesker blitt kalt dem som de vil ha med seg i krigen, hvis de kunne velge ut. Og vi skal jogge med for lov til å være stolte at vi har tur til å være de få. Og hvis vi i tillegg går ut av den energien enda sterkere og viser at vi sterke fordi vi sterke. Og vi lar oss ikke lenger kneble av en energi som ikke på langt nær så god, som ikke på langt nær så sterk. Det vi ferdige med. Det over. Det passé. Nå det vi som skal ut og blomstre, så kan dere være med hvis dere vil. Så det var første. Og ikke komme og tro at ikke veien til på en måte en sånn erkjennelse, den på en måte jo på grunn av at når man først, ikke sant, hva var det som gjorde at man turte å gjøre det man gjorde? Jo, fordi alt annet ville ha vært mye, mye verre. Altså, ikke sant? Hva det egentlig vi som sitter her innerst inne har lurt på et helt liv utifra den programmeringen vi blir utsatt for opp igjennom, ikke sant? Ja, bare svar. Hvorfor kan noen få janteloven? Ja, hvorfor? Ja, ja, ikke sant? Alt dette har jo egentlig med litt janteloven å gjøre. Men så tenkte jeg på hva det vi personlig ofte har lurt på opp igjennom på grunn av denne type programmering. Jo, det vi gode? Er Svein egentlig et snilt menneske? Svein en god person, liksom? Det går man og lurer på. Man har vært igjennom såpass mange ting. Noen av oss har vært igjennom tøffe ting med i kjærlighet. Noen av oss har vært igjennom tøffe ting i familier. Noen har vi møtt folk på byen som har kalt oss det ene og det andre 100 000 ganger, så vi til slutt veldig usikre. Og da tenker jeg at det å sitte her i dag, liksom, eller det å ikke ha stått her i dag, eller sitte, ville ha gjort det umulig for meg å vite hvem jeg Men i og med at jeg turte å gjøre en handling, så fikk jeg heldigvis den bekreftelsen på at jeg turte å stå opp for noe som var viktig. Og ikke la meg på en måte kneble av en energi som overhovedet egentlig ikke vil deg noe godt. Så det jo med på å gi deg svar på et spørsmål som kanskje har kvernet hele livet ditt. Jeg god, eller jeg ikke så god? Eller jeg ikke god i hele tatt? Det tror jeg de fleste av oss kjenner på. Det tror jeg mange, jeg vet jo, for jeg har jo snakket med så mange mennesker i mitt liv. Det denne fliken av usikkerhet. Det den fliken av usikkerhet som vi har dessverre latt få lov til å styre at vi ikke har gått med rakere hode. Og alle de som ikke ser sin egen bjelke og hele det treet de har inne i sin skygge, de ser jo den lille flisa i vår. Og det skal det også bli slutt på. Yes. Lita flisa heter for deg. Vi skal ta ut den nå. Så ja, så det var greia, men altså tenkte jeg kanskje at jeg skulle si litt om hva var det som skjedde, for jeg tipper at for det første har jeg ikke snakket mye om det, hva var det som skjedde liksom før og etter, og hva var det som skjedde med media, for jeg vet at mange kan en del om media, men det også mange som ikke vet hvor syke, altså hvor syk det egentlig forholder seg fra de vi har stort på, så mange av oss har stort på, ikke sant? For eksempel NRK, som har klart å få påberope seg å være den, hva skal vi si, den mest, hva skal vi si, NRK, der skjer ikke noe tull. Der det bra. Det ordentlig. Ja, ja, ja. Det det i hvert fall. Skal jeg fortelle litt om. At det ikke Fordi at, ikke sant, først så var det sånn at jeg visste ingenting om hva som skulle skje på demonstrasjonen i Oslo når jeg dro dit.
Jeg inviterte med meg en sykepleier uten å ane om hun var på min side eller ikke. Fra Drammen, faktisk. Ja. Sånn. Det var bra. Ja. Så jeg inviterte... Jeg kallte det en slags date, da. Det var for så vidt egentlig det. Og så jeg at det var demonstrasjon. Og så hadde jeg jo lenge tenkt at jeg skal dra. Men jeg hadde liksom, i og med at det stort sett var i helger jeg jobbet, det er jo da hadde jeg jo jobb. Eller da hadde jeg jo noe å gjøre. Så da var det ofte da jeg liksom skulle prøve å få litt inntekter. Ja, det er også noe som jeg er veldig opptatt av. Da. Hvorfor lærer vi bare om jobb og ikke om inntekter? Altså, det er jo penger vi trenger. Vi trenger jo ikke alle disse meningsløse jobbene. Som bare er slavedrift, har jeg skjønt, etter hvert. Når man ble litt eldre. Det er bedre å lære folk å få seg inntekter. Men det er veldig rart at en SV-mann sier det, men... Nå er jeg ikke det lenger, da. Det er jo kneble folk som holder. Men hva var det, hvor skulle jeg nå? Jo, skulle på den demonstrasjonen, ikke sant? Og så tok jeg sjansen, ikke sant? Akkurat som jeg snakket om den energien, da. Det å spørre en hvilken som helst syk... Ikke hvilken som helst, da, for jeg likte deg jo. Ellers da. Men altså, jeg visste jo ikke hvordan du tenkte om det. Det hadde jeg ikke peiling på. Så jeg bare sier, skal vi starte liksom greia på, det er demonstrasjon i dag. Sånn der mot lockdown og sånn og tull og tøys og sånn. Ja, det gjør vi. Ja, og da, det var ikke noe dårlig sjekketriks fra henne. Så da blir vi enige om det, og jeg kjører bil og greier da, ordentlig. Så jeg kjører bil og parkerer, og egentlig har jeg jo ikke sett noe særlig, til at det har vært medier noe særlig, i hvert fall ikke mye som har vært skrevet, så jeg tenkte jo ikke egentlig over at det kunne være noe særlig TV-greier der. Jeg trodde egentlig ikke det. Så jeg går bare nedover sånn, og så plutselig så kommer liksom ned den gata mot Stortinget da. Så ser vi plutselig disse røde, idiotiske greiene på NRK, TV2 og alt med på de der mikrofongreiene. Og så kommer jeg nedover der, og så plutselig bare snur de sånn, ikke sant? Det er sånn, Gud av meg altså! Åh, fytte rakkeren, her skal det bombarderes. Men heldigvis så kommer det jo mange sånne krigere løpende med smil nå da. Så jeg får liksom begge deler, for først de der våpnene til NRK og TV2, og så får jeg klemmer av mange, som også noen jeg kjente fra lang tid tilbake. Så det oppveier jo veldig da. Og så kommer de bare bort og spør, ja, men er du her, Svein, liksom? Ja. Nei, dette var på tide, liksom. Så jeg var veldig eplekjekt å begynne med. Men så sier de, så får jeg viska, det er munnbindbrenning i det. Og da skjønte jeg, da tenkte jeg, munnbindbrenning, ja. Jaha. Så liksom, det var jo første demonstrasjonen min, da. Så liksom, Det var jo, jeg hadde jo tenkt å egentlig bare stå litt rolig og sympatisere, ja. Ja, men det er helt sant, det var sånn det var. Og så spør da TV2 eller hvem det var om de kunne få et intervju i pausen. Så svarer jeg bare, det skal jeg vurdere etter hvert. For da sto jeg egentlig og vurderte, skal jeg ta munnbindbrenninga eller ikke? Og så kommer det jo masse hyggelige folk, og så tenker jeg, da klarer jeg, selv om jeg er stresset, for du blir jo stresset når du må ta sånne avgjørelser på kort tid da. Og jeg har jo, som dere kanskje skjønner, litt lettere for å bli stresset enn folk flest. På grunn av at jeg er en sånn person som har fått bokstaver, fordi alle disse psykologene som ikke har energi i det hele tatt, er nødt til å plassere oss med energi i en boss. Så altså, få en diagnose på dem. Vi må jo gi diagnoser til alle som provoserer oss når vi er litt late og sløve og ikke har noe særlig engasjement. Så må vi få diagnostisert det fort som F. Så vi som da har de bokstavene som skal provosere psykologer og leger og alt som er av det bestående, blir litt fort stresset. Så da måtte jeg ta mange avgjørelser på kort tid da. Men så tenkte jeg, nei, det går ikke å back ut det. For da hadde jeg jo kjent ørligere på at det vil det nok bli reaksjoner på. Men jeg er ikke så jævla smart, altså, jeg skjønte ikke noe særlig. Så jeg regnet med at det skulle gå greit, det skulle bli så passe reaksjoner da.
Men ok, så skjedde det, og så kom jeg da for å ta det der, og da hadde jeg stått og pratet, det jo, er det pølser man griller i? Så jeg sto liksom og tullet litt, men er det pølser man vanligvis griller på denne måten her? Så var det blitt litt eplekjekk, og så skal jeg kaste den der, og så ser jeg bare da ligger disse kameraene der da. Åh, fy faen, da hadde de finnet seg en plass. Men, kan ikke drive med det her munnbindet, men uansett da, når vi dro etterpå, eller så tok jeg et intervju, og da var jeg plutselig blitt på hugget, for det klart, når du gjør noe sånt, så får du adrenalin. Så jeg husker det intervjuet, da snakket jeg på inn- og utpust, og jeg har faktisk et av de få jeg har sett en gang til. For jeg så det liksom to ganger for å se hvor mye gærlig sa jeg, eller hvor mye rart, eller hvor mye kom ut av kjeften min da. For at, ja. Men uansett så dro vi hjem da, og så kjørte jeg, jeg tror nok vi var såpass utladet da, så jeg kjørte bare hunden til Drammen, og så dro jeg hjem til meg selv. Så tenkte jeg egentlig dønn ærlig, bortsett fra at jeg hadde fått noen melding, Svein, har du vært i Oslo i dag? Så jeg hadde bare sett mens jeg kjørte bil, har du vært i Oslo i dag? Ja, ja, mas, ikke mas. Nei, Gud. Og så kom jeg hjem, ikke sant? Og så er det sånn kanskje 8-9 på kvelden da. Og så bare er det helt sykt. Og dem som har lurt på liksom, på grunn av at, i og med at jeg ble spurt av Natalia om jeg kunne si noe om hvordan er det å stå i noe sånt da. Her vet jeg at det er mange som har stått i disse tingene. Jeg vet jo, det sitter noen på første rad her som jeg har fulgt med og ikke sant, visst om hele tiden, som jeg garanterer har hatt en helskettes kamp for å stå i, ikke sant? Så jeg skal ikke prøve å påberope at jeg har stått i noe spesielt mye. Men akkurat sånn sjokkmessig, sånn, når det først slår til, så er det jo liksom ganske heftig. Og det som er verst er jo mediene, da. Altså, en ting er at noen venner fra såpass har jeg jo skjønt at livet er litt sånn at etter hvert så mister man, eller man skifter litt på vennene underveis hvis man har et liv hvor man er litt ærlig. Da, så det er ikke første runden med utskiftninger jeg er med på. Det er liksom rundkjøringer sånn hvert tredje-fjerde år. Så det er sånn som på navigasjonsgreiene på bilen, ikke sant? Så skal jeg ut i første, andre eller tredje. Så det er litt der da, men så det var ikke det verste, men liksom media og måten de prøver å få enda mer på deg, så da sitter du egentlig med den der følelsen, altså da føler du deg spidda litt sånn nervetrådmessig, i hvert fall gjør jeg det. Det er sikkert noen som er helt hardføre, men jeg er jo, tror jeg, en ganske følsom person, så i starten så var det sånn, det er akkurat som elektrodene eller nervetrådene er i total, og spesielt når jeg skjønte det var media. For at sånn, et sted så ønsker jeg ikke å ta telefonen, men et annet sted så ønsker jeg ikke å feige ut. Så det blir nesten like mye sånn der, jeg må svare på en måte, for hvis ikke sånn, svarer ikke, da blir det bare det. Så jeg svarer ikke sånn, faen var det? Ja. Så jeg svarer jo, og så merker du at de egentlig bare ønsker at jeg skal spytte ut et eller annet som kan få enda en overskrift på at jeg er i mental ubalanse, eller som er veldig vanlig å prøve å få det til å bli, da. Ikke sant? Det er veldig rart hvordan jo mer mental balanse vi mennesker kommer i, jo mer er vi i mental ubalanse. Det er helt utrolig, altså. Altså, det er sånn, det er nesten du ikke skjønner det, på en måte. Altså, det er, ja, men jeg, også hvis du sier da, jeg har det bra, ja, det sier det man jo når man er ute av balanse. Altså, det er umulig. Ja, men det er jo umulig å vite hva man skal svare til sånne greier. For du må liksom, nei, ja, jeg er jo i ubalanse, men det hender jeg finner balansen allikevel. Det er liksom å gå hjem i fylla, at du, stort sett så går det bra. Ser om vi sjangler litt. Nei, men det er håpløst. Det er umulig å svare. Så liksom, jeg kjente liksom at uansett hva jeg svarte med deg, så var det så lett å plumpe, eller lett at de skulle få deg til å kunne få en overskrift. For jeg har jo litt temperament, jeg er jo, hvertfall når du sitter med adrenalin utenpå kroppen. Så det var det som var liksom de første dagene med Fredrik Gressvik og sånn. Han visste jeg jo var ikke så veldig begavet. For han minner jo litt om meg, han er mye syden og dreker. Han var ikke stand-up, skulle drive med deg. Unnskyld. For meg. Nei, men han fortjener det. Jeg møtte den forresten på Gardermoen, det er helt sprøtt. Jeg har aldri, hva heter det når du går på sånn der, hvor du kommer fort fram? Fast track. Det har jeg aldri, ikke sant? Jeg vet ikke hva det heter engang. Jeg har aldri vært på fast track. Så det er en gang jeg av en eller annen grunn har blitt bestilt fast track på. Da står det rett etterpå.
to måneder etterpå, så står jeg bak Fredrik Gressvik. Det er 2-3 måneder etterpå, står han, og jeg ser med en gang at det er han. Men han har ikke sett at jeg kommer bakfra. Altså, og, da, og det var sånn energimessig jævla interessant. Jeg hadde tid til å forberede meg da. Og puste og bruke alle teknikker jeg kan på, for nå blir det et kleint møte snart. Og jeg uten munnbind, og han med da. Og jeg bare, jeg håper jeg skulle satt meg ned i lot. Så, hallo. Så da, til slutt så snur han seg jo. Du går uten munnbind. Det var helt Texas. Ja. Fy faen. Og så var det den der herlige, befriende kjemien mellom oss da. Som overhovedet ikke eksisterte. Nei, fy faen, det var rart. Herregud. Nei, så Fredrik Gressvik dukket opp, og det er jo en annen ting som vi kan bare, siden vi først går på sidespor etter sidespor. Det er jo et sted i Oslo som vi har vært mye på, som heter sidespor, så det passer bra. Nei, men sidespor er jo det. Har dere sett hvor mye man møter mennesker som gir en mening for tida? Eller som man ikke skjønner gir en mening for du har begynt å prate med dem? Det er helt spinnvilt. Hæ? Det heter noe fint. Som de der spirituelle og sånn, de der som driver med sånt. De vet, ja, ikke sant. De som driver med sånt, de vet sånne ord som er viktige. Men det er altså så spesielt da. Og jeg mente ikke det som et hån da. Bare synes det er litt gøy å drive og sparke litt og herje litt og tulle litt. Alle bauer og kanter. For selvhøytidelighet er det verste som er. Egoet er det verste som er. Ikke sant? Det er det som har ødelagt så jævla mye. Så jo mer vi kan bare være tullete og tøysete, og ikke selvhøytidelig, jo bedre er det. For vi må samle alle kreftene. Alle kreftene, uavhengig av, ja, men jeg tror min greie er best, og det er det jeg som... Nei, nei. Nå er det én ting som er best. Og det er den best mulige energien som kommer til å velte dette som vi startet med. Vi er nødt til å være ut av skammekroken. Vi må ikke la mindre, hva skal vi si, sterk og fin og ren energi kneble oss. Ikke et sekund mer. For det skal vi... Nå skal vi smile. Det fortjener vi. Det synes jeg vi skal gi en applaus for. Ja. Jo, nei da, så da... Men så er det kanskje noen som de lurte på hvordan... Og det tror jeg mange her er gode på. Og det er jo klart... Jo mer trygg man blir... Ikke sant? Jo mer... Altså, hadde du aldri stilt deg hvis ikke jeg var så trygg omtrent som jeg noen gang har vært... på hvorfor jeg dro på demonstrasjon. Men jo mer trygg man blir, og så er det det å mestre hån da, mestre forakt, mestre å bli spyttet på, ikke sant? Fordi egentlig så er det jo et kompliment. Ikke sant? Vi vet jo alle som sitter her, at opp gjennom historien, og historien gjentar seg, alt det vet vi jo 100% sikkert alle som sitter her, ergo så er det å bli hånet et kompliment. Så det er jo egentlig bare å få det forankret, i stedet for å handle på første feeling, så vet man jo, det er bare å puste. Oi, der kom de jagget et kompliment til. Også fra han da, gitt. Ja. Sånn som nå Åge Glam nå, Sten Nilsen, hvis dem som har vært på siden min, han spytter jo ut noe enormt med forakt for tida. Ja, og det er jo, ikke sant, alle som har drikket litt for mye rødvin, vet jo at du kan, når du har en del selvdestruktivitet i deg, så kommer jo det ut ofte mot de personene som fortjener det minst. Ikke sant, det er en veldig klassisk greie. Du sitter der, og så kan du være veldig blid, og så kommer du ned i den der selvdestruktive greia, og så skyter du så det suser fra hofta på feil folk. Så angrer du forhåpentligvis dagen etter. Hvis du har sluttet å angre dagen etter, da er det mer kritisk. Da begynner det å bli kritisk. For da begynner det å miste kontakten på en måte med både samvittighet og det meste, og sikkert enda større ting enn samvittighet. Men det er jo det som ofte skjer, ikke sant? Når vi lever i et samfunn, så er det jo litt sånn at
jeg synes hun var inne på det, hun med vann, ikke sant? Altså når du går helt ut av kretsløpet, da, sånn som det skal være, så blir det sånn at du bare plukker litt her og plukker litt der, og det er klart at hvis du både kan plukke litt fra Jesus, da, og så kan du plukke litt fra Hugh Hefner, så blir det bra. Altså da blir det bra. Og hvis du etter hvert da gjør det med samvittighet, alt det mindre og mindre, og så har du fått folk, ja, men herregud, de er jo snille, og ja, da, men jeg tar en tur til Hefner i dag, og jeg. Ja. Altså, da blir det helt genial sekt ut av det. Mens vi som blir kalt sekt, vi er stort sett veldig forskjellige mennesker som gjør så godt vi kan, men fra forskjellige ståsteder, men er ganske ærlige mot oss selv og mot andre, da. Noe som er klassisk for en sekt, tydeligvis. Og så er vi veldig forskjellige, ja. Egne meninger og sånn, det er typisk sekt, er ikke det? Nei, hvordan er dette igjen? Så, nei da, men ja, det ble jo, jeg hadde ikke trodd det skulle bli så gøy, men altså, jeg mener, eller så gøy for meg, da. Men sånn der, altså, uansett etterpå, det der med, å jo, tenkte jeg skulle si litt om det. Utrolig nok, når jeg brant det, så hadde jeg hørt en del på disse personene på Instagram og sånn, om traume, altså det å rense traume på en måte, da. Og det føler jeg jo er kanskje det aller viktigste som er for oss alle. Og klare å gjenkjenne, altså klare å skjønne at hver gang du får disse vonde følelsene, så er det jo et eller annet uforløst i deg selv som vekkes, og det er jo utrolig hjelp. Så i tillegg til at vi får komplimenter når vi blir hånet, så får vi jo enda mer også muligheten til å bli kjent med våre egne traumer, som igjen kan da få litt lys på seg, som du kan sette lys på selv, for å rett og slett begynne å rense ut de tingene som ikke er det. Og tenk deg, da har du egentlig enormt mange muligheter å se det var utrolig bra med å bli hånet og foraktet og alt det der, for at du får jo egentlig får du påført selvtillit, fordi du er så sterk at noen velger å håne deg. Det er fantastisk. Og når du kjenner det er vondt, så får du hjelp til å bli kjent med hva var det jeg ikke hadde forløst i meg rundt den greia. For dem driver kun med projective identification. De projiserer sin egen identitet over i andre. Det er altså utrolig viktig at, det liksom, at man i stedet for å bli usikker nå, den flisa, vi har flisa, ja. Men den flisa skal ikke få bli større. Og ikke søren om de folka som driver og projiserer sin egen møkk inn i en uskyldig konteiner skal få lov til å fortsette med det. Konteineren er stengt. Det hjelper ingenting å være konteiner i et helt liv. Du må stenge den, og så må du kjøre den ut av gårdsplassen til alle disse folka her. Og hvis de skal få lov til å være i nærheten av vår konteiner, så skal de først ha krypet fra Stortinget og til vår campingplass. Men da flytter vi, og så kryper de etter igjen. Og selv da er det ikke åpent. De skal i hvert fall ikke ha mer igjen på de pent pressede buksene sine. Og skoene skal være møkkete og litt sånn som mine pleier å være. Når jeg kommer hjem fra fest som heldigvis ikke er fullt så ofte lenger som før. Jeg tror kanskje det holder det. Jeg har ikke så... Jo, jeg kan... Nei, jeg kan spørsmål da. Det hadde jo vært hyggelig. Ja. Hva tenkte du etter den TV-sendingen hvor du på en måte ble dritt ut? Debatten? Ja, det var det temaet jeg tenkte jeg skulle snakke mest om, så det har jeg ikke begynt på enda. Husk jeg sa at jeg visste mye om NRK. det var det eneste jeg forberedte, det var debatten det. Det har jeg ikke nevnt enda. Uff, faen meg. Hva jeg tenkte etterpå? Skal jeg fortelle hele oss, akkurat hvordan det var? Ja. La oss si, jeg fikk høre om at Lotepus og jeg var ønsket i debatten. Det er kanskje 3-4 dager før debatten skulle være. Jeg husker ikke om det er 3-4. Ja. Fikk jeg greie på at han hadde sagt det greiene, ikke sant? Litt slem og Svein er en idiot og sånn. Og så visste de at vi var ganske gode venner. Så da var det plutselig en interessant sak. Så fikk jeg spørsmål fra hun Ingeborg. Er ikke Ingeborg Myklebust da?
Nå kommer jeg til å blåse et menneske, men det dritter vi i. Altså, det er lov. Hun ringte meg, og så sier hun at hun gjerne ville ha meg og Lotepus, men hun hadde også ønsket meg en liten prat med meg angående PCR-test og litt sånn om mitt syn siden jeg var på brant munnen min og sånn. Det jeg gjorde da, det var at jeg samlet, jeg fikk tak i Drosten-rapporten, den der reviderte Drosten-rapporten, og den var jo da fagfellevurdert med massevis av hull, ikke sant? Og jeg visste jo litt om Drosten, at han er jo stort sett bare en eneste stor... Det er jo ingenting som har hengt på greip av det han har gjort, akkurat som det er med Fauci, akkurat som det er med han Ferguson. De bommer jo med 4 nuller når de skal fortelle om hvor farlig alle virus er. Bommer de jo med... mange nuller bommer de med, Holden? Nei, det er en hel haug av nuller. Ja, så det er jo ingenting som... Det er helt utrolig at de er der år etter år, og generasjon etter generasjon, da. Til tross for at de bare er totalt ubrukelige, og alle kan finne ut hvis de vil. Så jeg hadde med Drosten-rapporten til han Solberg. Er det ikke det han heter? Jo. Ja. Og vi, Solvang, ja. Hadde med ned, og så hadde vi et lite klipp av Fauci og dette med sykluser og sånn. Som vi viste han på formiddagen, eller på dagen før. Og da hadde Myklebust, Ingeborg Ny Myklebust, ringt meg og sagt, vi leiter etter, vi skal få, selvfølgelig skal du ha noen på din side med deg. Og jeg kom med tre eksempler. Jeg tror det var Kaldager... kom igjen, det som kan det, jeg husker ikke noe, jeg har det på mobilen, så hvis noen vil se det etterpå, hva slags kommunikasjon jeg hadde med NRK, så er den ganske graverende. For jeg har nemlig sendt svar på hvilke jeg ønsket å ha med meg, og fikk til og med svar, flott og sånn. Og det er jo det de har benektet etter, men jeg kan prøve å komme tilbake etter. Så jeg hadde satt Kaldager, så er det han der, ja, en eller annen. Jeg husker aldri navn lenger, jeg. Men det er sikkert nedsatt et eller annet. Eller veldig ivrig, det er oftest det. Men uansett, og så kommer da, det nærmer seg, og samme dagen, og da har vi snakket med Solvang, og han synes det var interessant, og jeg har, og jo, så ringer de opp igjen, og skal ha en liten siste refresh før vi skal dit. Og da sier jeg til Solvang at jeg kommer da til å ta opp det med Fauci, og det med under 30, eller ned mot 30, ikke sant? Ja, ja, sier han. Kommer det første. Da er det en sjef over Solvang som Svein, veldig fint at du er engasjert og sånn, men som Norges største kringkaster så har vi et ansvar for alle, og spesielt har vi et ansvar for mennesker som da på en måte er innkalt uten å være spesialist på området. Vi har et stort ansvar i forhold til hvordan du skal bli behandlet i ettertid, så akkurat det der tror jeg vi skal la være, for det kan bare komme til å ende med at du får vanskeligheter i ettertid. Eller, ja. Så sier han, men vi har så mange eksempler på det, og vi er nødt til å være førevareprinsipp og alt det der greiene der. Så da er det nekta på en måte sensorrapport. Men jeg hadde det med meg på innerlomma likevel når jeg kom dit. Da. Så... og så kan du si at det skjer ikke så veldig mye med annet enn at jeg, rett før jeg skal dra innover, så sier hun Ingeborg, eller tror jeg fikk en melding eller en telefon, at vi sliter litt med å finne folk. Ja, jeg tror jeg fikk det sånn et par timer før, at vi sliter litt med å finne folk. Og det er vist en gjenganger der inne, at plutselig så er det vanskelig alltid på den siden da, av en eller annen grunn. Nå tror ikke jeg akkurat det er så vanskelig, for jeg tror alle, omtrent alle som er på vår side, har hatt veldig lyst til å komme og fortelle om ting. Det er litt sånn der. Skal vi se. Nei, så kommer jeg innover, og så kommer det som er rart. Altså, nå skal ikke jeg begynne å skryte eller noe, for det kan jo mye. Men altså, nå har jeg tross alt vanket i de TV-studioene i cirka 17 år. Mer eller mindre. Jeg har kanskje vært en av dem som har vært aller mest inne i TV-studioer i Norge, sammen med Line Meister og Petter Pilgaard. Det er en veldig trekløver som virkelig har... Altså, her er det høy IQ og litt sånn forskjellig. Så det er ikke noe B-lag, det er ikke noe B-lag som topper listene. Nei, men uansett, greia med det var bare å si at plutselig når jeg kommer inn, så er det ingen som kjenner meg. Altså, de folka som jeg har gått og møtt og kastet, ja, så hyggelig Svein og sånn, var helt stille, akkurat som de har fått beskjed om, og ikke hilse. Så den eneste jeg må ha kontakt med, det er hun som skal sminke meg i sminkestolen. Og det eneste jeg hadde bestemt meg for, det var at når Nakstad kom, så skulle jeg se han i øya fra jeg så han. Det var det eneste jeg skal bare... Unnskyld, jeg er litt der. Når jeg skjønte at han kom, så jeg han langt ned i gangen. Og da hadde hun som klippet meg, utrolig nok, så var hun har jobbet med hestene mine.
Så derfor så gikk det greit med hun som klippet meg, men ingen av de andre frisørene, ingen andre i hele det, inntil da, det var det første stedet jeg var, hadde hilst. Så kommer han, og da snur jeg meg i stolen, så jeg sier, bare vent litt, jeg skal se litt. Så kikker jeg bare på han, så tenker jeg bare, han går akkurat som på autopilot, sånn mot de folkene som står i bakgrunnen. Han har ikke noe sidesyn, han har ingenting. Men jeg allikevel tenkte, jeg skal ikke vike en dritt i tilfelle. Så jeg, det var liksom det eneste jeg klarer meg, at jeg skal fucking meg vise meg sterkere enn han fra første sekund. Og så gikk han, og så var han plutselig stjerne da. Når han kom bort til de andre frisørene, så var han helt stjerne. Stod han liksom bare og liksom, oi ja, alle pleide han. Det var helt utrolig, her kommer det en grå og trist. Er det for noe? Er han for noe? Ja, og han står der og er, er det mulig å være så blåst på grunn av status? Ikke sant? Og så blir jeg ferdig sminka, så går jeg opp. Og så hilser jeg så vidt på Solva, han kom bare og sier Svein, kan gå inn der. Og så går vi forbi masse fotografer i studio, ingen hilser. Det er helt, totalt, og jeg kjenner jo deg liksom, det var, nei, det var ikke noe håp. Blir jeg plassert inne på bakrommet der, alene og satt der, inntil han der statistikeren kom. Satt ingen hilsing, ingenting med mennesker jeg har møtt i 16-17 år, og som alltid har holdt rundt meg liksom sånn. Og da skal jeg innrømme, det var egentlig det som, altså, da sleit jeg. For det første liksom, for jeg ble jo tørr i munnen, begynte å, herregud, jeg vet, jeg må meditere, jeg må puste, jeg må alt mulig nå, for nå må jeg ikke miste det, liksom. Men det er nok den tøffeste greia, for at det var liksom sånn, er det så sjukt? Er det så sjukt at 30 år gamle fotografer ikke hilser på meg på grunn av at de har fått en slags instruks? Antagelig så er instruksen bare sånn, han, altså, jeg tror aldri de sier ikke hils på Svein. Det blir liksom sånn som dårlige foreldre gjør når de snakker dritt om i en skilsmisse. De bare forsterker der det passer sånn at unger skjønner hva du mener. Det er litt der. De forsterker ting som gjør at det lønner seg ikke å være så blid mot Svein i dag. For sånn tror jeg det er. Men uansett, det gjorde at den ble svak, og så var det det at vi hadde jo egentlig, vi syntes vi hadde trumfkortene på hånda, var veldig trygge på at vi skulle få blåst han. Og så er det klart, vi blåste han jo egentlig, ikke sant? Jeg sier jo at det er, for husk på at vi hadde vært på dette laboratoriet, og vi hadde jo hørt svaret til sjefen på laboratoriet, vet du hva hun sier? Vi bruker standard 45. Altså utifra den energien, jeg kan da tyde litt, de aner ikke hva det dreier seg om. De vet ingenting. De vet ikke, ja nei, det er det vanlige det. Altså, og du så jo også på Nakstad når du ser, hvis du tar inn det, han er jo, altså, den bryr seg ikke, eller den vil ikke vite. Rett og slett. Og det er jo også muligheten for at de kan bruke tester på alt mulig faenskap. Det er ikke bare dette her, de har brukt sånne tester på det. Alt på AIDS og alle mulige rare greier. Det slår ut så bredt at det er helt sjukt. Og det gjør igjen at de kan drive. Altså, så dette er ikke noe nytt egentlig engang, for å si det sånn. Men så kommer da debatten ditt med datten, og så er det da at jeg går ut dagen etter, for at nå vet du, dere har sett debattgreier, det er ikke noe å si om det. Jeg var ganske misfornøyd, men jeg takker selvfølgelig utrolig for at jeg har fått så mye, for jeg var egentlig ikke sånn 100% meg selv, men har fått utrolig mye støtte allikevel, og tusen takk liksom. Og så er det da en dag eller to etterpå, så er det jo nettavisen som tar kontakt, og da sier jo jeg rett ut at jeg ble lurt av NRK. Ikke sant? Jeg sier rett ut at jeg var lovt å få de folka der, og jeg har det svart på hvitt, og jeg har det alt klart, og synes jo det er forferdelig at jeg skal stå der inne med 3-4 stykker mot meg, og jeg får også høre at de, ikke sant, det kvalmeste er jo at de skal liksom ta vare på meg, sier de med telefonen. Fordi jeg ikke er fagperson. Så har de et spesielt ansvar, og så sender de bare 4 kanoner, og 0 støtte, og altså, det er så sjukt. Men dette er ikke det sjukeste. For når jeg gikk ut i nettavisen, da får jeg, skal jeg lese det? Da må jeg telefon. Skal vi se. Jeg tror jeg finner det. Skal vi se. Skal vi se. Myklebust. Ja, her står navnet til så alle Solvang-debatten. Bare hyggelig, og
Hei, takk for fin samtale. Hei, takk for, sier jeg til Myklebust. Professorene Ørjan Olsvik og Mette Kallager er jo gode kandidater til programmet i morgen, og just professor Hans-Petter Graver. Det var dem jeg sendte til henne. Min sending til henne. Og så går jeg i avisa, nettavisen. Og så kommer jeg. Fra ei som jeg, den er jeg må si det også. Når hun ringte meg, så holdt jeg på å si til henne, Gud, du har så vakker stemme at jeg, og er så hyggelig at jeg kunne nesten blitt forelsket på telefon. Samme person. Svein Østvik. I hele mitt journalistiske virke har jeg holdt sanninga høyt. Så også i forbindelse med arbeid inn mot sendinga du tok del i tisdag. Journalisten i Dagbladet har i e-post til min sjef sitert deg på at jeg i samtalen med deg hadde sagt du skulle finne en fagperson som skulle fremme kritiske synspunkt mot koronahanteringen, og at du ikke skulle stå alene i den kritikk. Det er blank løgn. Det er ord og innhold jeg aldri har uttrykt til deg, korset muntlig eller skriftlig. Du er ikke sann, og det gjør vondt å bli skuldet for noe en ikke har sagt eller gjort, virkelig vondt. Jeg håper du er stor nok til å vedgå at den påstanden ikke er sann. Da skal du få min tilgjeving. Utover det ønsker jeg ikke mer dialog med deg. Ved vennlig hilsen, Arnhild Myklebust, Debatten NRK. Vet du hva? Jeg kan litt om psykopater. Det der er manipulasjon på høyt psykopatisk nivå. Prøver som med flisa å få meg til å bli usikker på om jeg har det. Men heldigvis så har jeg navnet og sendt det av. På dem hun ba om. Så hun kan bli tatt enda hardere hvis det prøver seg. Flere. Flere spørsmål? Jeg må si at det er veldig godt gjort. Det er veldig godt gjort. Thank you. Fordi dette krev sin mann. Ja, det er, takk skal dere ha. Jeg synes det er, ja. Hvem da? Jon? Han takka, han sa det krever mye av en mann å stå i det du har fortalt oss nå. For han vet litt om det som han sier. Han er jo en av dem jeg tenkte på i sted, som jeg vet har stått for det meste. Ja. Det er mer enkelt person, altså PST vet den vel aldri når man blir plaget, holdt jeg på å si. Men ikke som jeg vet om, liksom, men enkelt person. Jeg flyttet jo fra Heggedal, det var en grunn til det, at det gikk veldig fort. Så jeg solgte jo og flyttet derfra ganske kjapt, og det var jo fordi at det var ganske mye trusler i nærområdet der da. Men jeg var ikke så redd. Det var ikke derfor, det var bare at jeg fant ut, nei, nå skal jeg være helt, det var ikke fordi jeg var så redd, men jeg tenkte, skal jeg, når jeg ikke måtte bo der, hvorfor skal jeg bo et sted med sånne omgivelser? Så det var mer, jeg gidder ikke å bo når jeg kan velge nå, faktisk, barna mine er voksne, jeg kan velge hvor jeg vil bo, da vil jeg ikke bo med 150 meter til han som driver og terroriserer hver lørdagskveld eller natt, søndag, liksom. Og så liksom var det en liten gjeng. Og det gikk jo litt på, bare for å si det, gikk jo litt på at en av vennene deres døde fordi han ikke, og var ikke vaksinert, ikke sant? Og da klikker det jo helt for enkelte, for da er det jeg som er skyld i det. At det dør et menneske som ikke er vaksinert. Og han var jo ikke et menneske som hadde levd spesielt lett liv, altså. Så det er noe med at de kortslutter jo alt av normale grunner til ting. Ikke sant? Altså, han har levd tøft. Han dør. Fin fyr på mange måter, og alt var trist, og han var uvaksinert. Og så er det da min skyld at han døde, for han hørte på meg. Han har egentlig aldri hørt på meg. Men, nei, så hva var det spørsmålet igjen? Ja, det var greit. Ja. Jeg tenkte på sånn som du ble behandlet i NRK, ja. Og du hele alt det der opplegget før du skulle inn i studio der, var det sånn som da i øyeblikket gjorde deg sterkere eller svakere når du først sto der? Godt, det synes jeg. Ja. Jeg tror svaret mitt er, i etterkant har det hjulpet meg. Akkurat der og da så ble jeg svakere enn jeg hadde vært uten. Men det er klart, alle de der type tingene der, dem vokser du jo på.
Så i etterkant så har jeg klart å forsone meg. Jeg var så lei meg for at ikke jeg gjorde det. Liksom, jeg hadde så lyst til å brenne for vår sak. Jeg følte det var liksom... Men så ble jeg jo da syka såpass hardt at jeg klarte liksom ikke å ha den styrken som jeg kan ha. Men samtidig i etterkant så tror jeg det, så, det er sånn det er. Det var en vanskelig, det var en vanskelig greie. Ja. Jeg synes jo du så mer levende ut enn de andre. Ja, men det skal ingenting til da. Dem er jo den energien vi snakket om at vi aldri skal. Dem skal vi jo ta rotta på! Ja. Jeg bare har lyst til å skyte en rask kommentar. Jeg synes du var kjempetøpp som sto i det, og det var et ganske skittig spill. Ja. Man må på en måte være klar over at den debatten, det er folkets gladiatorkamp, og kommer du ikke heldig ut der, så er du kanskje både ferdig karrieremessig og er dyttet ordentlig langt ned. Ja. Så det er en sånn ting man må ha i bakhodet, og være veldig klar på spilleregler og... Og kanskje nesten hadde takket nei til det opplegget der, i og med at ikke du fikk det i støttespillene. Ja, men samtidig så vil jeg jo si da, for det er kanskje en ting også som Natalie ønsket at jeg skulle prate litt om, og det er, ikke sant, når konsekvensen er å miste inntekter da, eller miste jobb. Ja, så hvis man setter de to tingene opp mot hverandre, hva er det vi jobber med nå? Jobber ikke mange av oss med at vi er i en evolusjon? Vi er i en menneskelig evolusjonstid, hvor disse type ting kommer mer og mer opp i, hva skal vi si, i blant oss. Og for å si det sånn, jeg tror ikke at en fremtid nå blir gjennom å ha en vanlig jobb, eller å tenke at Gud, jeg mistet min karriere. Jeg tror nettopp det å tørre å stå for det menneske man er, utifra at jeg begynner mer og mer å se at det er en law of attraction, det er sånn at hvis du tør å stå for noe ekte, så kommer ting til. Og hvis vi blir flere som er i den energien, så vil det begynne å bli akkurat som det kretsløpet hun snakket om med vann, så vil kretsløpet begynne å hjelpe oss, og så blir vi mindre og mindre redde. For det er jo redselen og frykten for å miste noe vi egentlig ikke er glad i, men som vi må ha, som gjør at vi ikke har tatt steget lenger. Vi er nå i ferd med å ta steget, og jo flere vi blir som tar det steget, jo mer vil vi se at universet er helt ubegriplig å forstå seg på. For det er bedre enn hjernene våre. Så. Nei, jeg skjønner jo, ikke sant? Men det er også det som jeg tenker at jeg har jo ikke hatt noen ulemper. Selv om jeg har vært fattigere, pengemessig, så har jeg vært rikere på det som betyr noe. Alle vet at det er jo ingen som blir lykkelig av penger. Det er et verktøy. Altså, vi har snakket masse om det mange av her som er her. Altså, dårlige mennesker med mye penger blir enda dårligere. Ikke sant? Det er en livsfarlig kombinasjon. Og det ser vi jo. Det er jo det vi er ødelagt av. Det er dårlige mennesker med mye penger. Så hvis noen skal ha mye penger, så må det jo være folket, vi som er her, som kan bruke ressursene til å få bort alt av symptomer. Alt av møkk. Alt av urettferdighet. Vi kan jo egentlig bruke sånn så all urettferdighet borte hvis vi bare ikke hadde hatt egoene til Bill Gates og den gjengen med mafia som har klart å lure så mange at det er helt utrolig. Og hvordan de klarer å lure folk fortsatt er jo nesten ubegriplig når alt ligger ute. Alt ligger rett foran trynet, men vi er så vant med å tenke at hvis du har lykkes, hvis du er filantrop, så er du filantrop. Men det har jo aldri vært sånn. Se på Dallas og dynastiet da. Fra 70-tallet. De hadde foundations dem også. Ikke kom og fortell meg at dem var noe bra folk, da. Og dem var vel mynta på virkeligheten, vil jeg tro. Ja, det er ganske enkelt. Dynastiet, husker du det? Det var gøy det. Hva heter han igjen, han der? Carrington? Carrington? Carrington. Ja. Er det flere? Der, ja. Før, før munnbindet. Om å snu og legge meg flat. Nei, aldri. Husk på at det første kvelden og natta, ikke sant? Jeg er heldigvis litt menneskekjenner, når jeg så de fantastiske vitnesbyrda, eller det vi kan kalle det, de meldingene jeg fikk, altså jeg hadde ikke vært det uansett, men tenk deg, jeg fikk jo like mye støtte allerede første kvelden, eller andre kvelden og tredje kvelden. Og jeg klarer heldigvis å skille på hvem det er som har noe å melde, og hvem som ikke har noe å melde. Så nei, men jeg tror aldri jeg hadde snudd, men nei, altså,
det jeg var I, kunne snudd på, var jo å brenne munnbindet. For da fikk jeg det så brått plassert, at da kunne jeg jo igjen litt dårlig. Hadde jeg hatt en dårlig dag da, for eksempel da. La oss si jeg vært fyllesjuk, og surra og røra, ikke sant? Og kommet dit litt sånn pinglete. Da kan det hende. Men heldigvis så, så stemte ikke det. Eller så stemte det, mener jeg. Ja. Jeg stod og hørte på første intervjuet. Ja, ja det stemmer. Og jeg filmet det, så jeg har jo... Ja. Ja. Og jeg må bare si, jeg synes du var... Jeg ble overrasket. Ja. Hvor flink du var til å svare. For da var du ganske fersk. Ja, og da var jeg ganske adrenalinstyrt også, husker jeg. Ja, ja. Men jeg stod der og... Ja, ja, det hjalp det. Det hjalp veldig. Jeg hadde jo vært ganske klar over dette her siden april-mai I 2020. Sønnen min, vet du, han jo, han sitter jo bare hjemme og følger med på ting, og han så ringte meg og sa han, fatter, dette bare kødd, sa han. 23 år gammel. Fatter, dette bare kødd. Han ikke så veldig inne I sånne miljøer, men han skjønte at det var et av det, dette sånn psykopatisk faenskap, så han bare, så sa jeg, tror jeg enig. Og da var det gjort, vet du, når sønnen min... Ja, nei, det var stort. Eller det var, ja. Så jeg hadde jo satt meg ganske bra inn I det, men etter det så har jeg jo vært nødt til å ha det som både jobb og hobby og vekkeklokke, holdt jeg på å si det. Det helt utrolig. Ja. Hvorfor gikk du ikke ut I Dagbladet da, så hun skrev til deg og liste hvordan Møkkelbussen var på Hæ? Ja, jeg vet det, men jeg har sagt det, altså jeg har sagt det flere par ganger til. Altså, nei, jeg har jo ikke, jeg vet ikke hva jeg skal si til det. Jeg gikk jo ut og blåste, altså jeg fortalte jo hvordan jeg var blitt lurt av NRK, og det var jo da hun reagerer med det dere ser der, og prøver jo å true meg til tauset da, ikke sant? Med å være såpass knallhard og juge knallhardt, får meg til å bli veldig redd for hva neste steget blir da. Men nå har jeg jo fortalt om henne nå, så da får vi se da. Får vi se hva som skjer. Jeg tror jeg skal stå for det jeg. Du har gjort det der greiene der. Og vi står med deg, Svein. Ja. Ja. Så hun bare bløffer, og hun bare... Hele greia var jo en eneste stor greie. Men jeg er jo stygt redd for at NRK bygd på at... Det ikke sikkert det hun som har skrevet dette engang. For at det... Nei, det gjør ikke det, skjønner du. At hun har bare fått beskjed om, eller kan ha blitt sagt, Gud, Svein har gått ut med noe sånt nå, og så har de bare tatt styringen for å få meg stille. For det, og det jo, da, når man vet det, så det mye, synes jeg, greiere, for at det er altså hun har jo satt navnet sitt på dette her, men du ser, det mye med den der meldingen som ikke helt Svein Østvik, liksom. Sånn, det ikke noe personlig, vi hadde jo en personlig tone før det, og så plutselig kommer Svein Østvik, akkurat som det brev, mer. Så jeg synes ikke det, og alltid tonefall av alltid liksom, det rimer ikke med hun, men hun burde jo ha sagt det der sender jeg, altså hvis hun vet om at det sendt, og det må hun jo vite, for det er jo fra hennes telefon. Ja. Så, men vi bare kjører på, så ser vi hva som skjer da. Kanskje vi får noen ny, vi må ta en ny runde da. Kanskje, ja men jeg tenker jo det, det kan risikere å skje, men jeg, antagelig nå tør de ikke mer. For det jo den andre strategien føler de har. De har gått ut hardt for å true deg, men hvis de ikke klarer å få deg, så må de bare håpe at det bare forsvinner. Så det litt sånn. Jeg kan fortelle en sånn en advokat som var spesialist på psykopater. Han sa det liksom det et mønster som går igjen I alle måter og skal ta hva skal vi si, dem som truer det med hegemoniet deres på. Og det først går de jo på rykte, så går de på penger, og så går de på seksuell og altså på en måte personlighet da. At du enten ikke sant, overgreper. Det liksom det går igjen alltid, at det svartmaling, og det ser vi jo også. Det svartmaling på det personlige plan. Det å ta penger, ikke sant, gjennom jobb og alt, og så det da status, få revet bort statusen, sånn at ingen skal tørre å gjøre det. Ta bort penger, da må vi begynne å hjelpe snart. Og hvis ikke det går, så må vi grave I alt som finnes av groms for å prøve å ta det. Så det veldig... Så det, og det skjer jo alltid. Nesten alltid. Men har du fått noe støtte fra de du kjenner som kanskje godt
kjent, men som ikke tør å stå frem? Er det flere der som backer deg, selv om de ligger veldig lavt? Ja, det er det. Men da kan jeg nesten ikke si for mange. Jeg har sagt noen, men nå er vi så mange. Men det er liksom, den jeg tror jeg mulig å si, Triana Iglesias for eksempel, er jo vel ganske, har vel gjort det ganske klart at hun er, men hun har jo et bittelite barn. Føler liksom at, ja, så det er jo noen, det er en, men det er ikke veldig mange altså. Det er 4-5 stykker. De fleste er kanskje veldig redde. Det er noen, det er en veldig sånn som burde, som jeg har prøvd, men ja, som kunne vært veldig, det hadde vært voldsomt gjennomslag, tror jeg. Men ikke så mange, det er noen få. Så er det jo mange som har vært slemme. Altså sånne som bare spytter møkk. Så er jo han Espen Thoresen, som har vært dem som har vært på siden min, så jo hva han drev å la ut en periode. Det er jo helt, og det rare er at vi var jo på torpet rett før, jeg og Linje og han. Og jeg mener jo at det som er så synd med mennesker, altså, de klarer ikke å skille mellom, altså la oss si at det å ikke bli likt da, at alle liker ikke hverandre, gjør vi det? Alle liker hverandre. Alle har ikke kjemi. Det er jo ganske naturlig det. Men det er ganske unaturlig at hvis du ikke har kjemi med noen, så går du vel ikke og prøver å angripe dem på noe helt annet. Det er liksom så jækla mye sånn håpløst. Altså, tenk om jeg skulle sitte, jeg er litt sur på at jeg kom ikke overens med noen jeg kanskje trodde jeg skulle gå med, overens med. Og så begynner jeg å leite etter noe annet å ta den på. Altså, hvordan går han å leve med sånt da? Jeg skal ta på det. Da får jeg det bra med meg selv. Hvis jeg tar den på noe annet. Nei, det er så håpløst. Ja, så vi må liksom få bort sånt nå. Vi kan ikke leve i en sånn verden hvor det tullet og greiene. Ja. Men jeg ser jo ikke om det er Fredrik Solvang også, tenker jeg. At han er jo noe. At han er jo. Ja, tenk deg. Han har muligheten, som jeg har sagt til han. Han har mulighet til å bli den store stjerna. Sånn at det bare blåst hele det NRK-huset. Ja, men det hadde vært kult hvis han bare hadde sagt, nå gidder jeg ikke å jobbe her mer. Jeg kan jo si det sånn, jeg vet ikke hvor mange som vet det, men vi var på Koster, jeg og Johanna, i fjor sommer. Og da møtte vi en tidligere anker i NRK-nyheter og alt mer sånn. Han var godt opp i 70-årene. Han møtte vi sitte, bare det var så sterkt, for at vi satt liksom inne i en sånn koselig pub. Og han lyste opp når han kom, så sa han, se på han! Han lyste liksom opp, 75 år, grått hår, men du så bare han hadde den personen, så kom han bare bort, og liksom, gud, sett deg ned, det var helt der, hei, Svein og alt mulig. Så forteller jo han at han hadde sluttet NRK, når han skjønte at ingenting av det han visste, ingenting av det han mente var god journalistikk, fikk han lov til å produsere. Ingenting! Og det er klart, det finnes mange sånne, som er nå pensjonert, som har gitt opp, og de snakker ganske åpent, det er dem også skulle vi samle. For jeg tror, for at det er noe med at vi må samle sånne krefter som har skjønt det. Han hadde jo sluttet før han ble pensjonist, så han hadde jo tatt en avgjørelse til og med. Det er så sykt, jeg kan fortelle en episode til. I Syria så var NRK holdt, altså de skulle dekke noe i Syria. Vet du hva? Så er NRK nede og lager en reportasje i Syria. Og så er det en som jeg kjenner iblant fotografene der. Og så får de ikke lov til å intervjue soldatene. Det får de ikke lov til, liksom. Nei, ok. Nei, da får vi ikke intervjue av soldatene og høre deres syn på konflikten og ditten og datten. Ikke sant? De lager ferdig reportasjen. De drar hjem. Kommer hjem, og han, som jeg kjenner godt, da, han sitter i stua si og skal se på reportasjen. Og plutselig så dukker ordføreren opp som soldat. Plutselig så ser han, for de hadde møtt ordføreren. Ja, men det er ordføreren som sier, ja, da var han soldat. Og selvfølgelig fremførte det manuset som var ønsket at han skulle si. Skjønner du? Så sykt er det selv fra NRK, altså. Og jeg driter om å si det der, for det er jo faen meg sant. Det er helt spinnvilt hva de driver med. Så da føler jeg at jeg har blått... Takk for meg da.